gjennom hele livet mitt har jeg hatt samme drøm og samme visjon. De siste årene har jeg jobbet med å realisere det. Det har oppdaget Miss Norway skjønte jeg raskt at dette kunne være en mulighet for å utvikle meg selv og åpne døren. Min visjon og hjertesak er også en stemme jeg vil bruke i denne konkurransen. Jeg er Andrea, jeg er 26 år, oppvokst på Vestlandet. Da jeg fikk barn, åpnet øynene mine seg veldig. Driven og motivasjonen er større enn det den har vært noen gang. Jeg ønsker å vise, selv om at man er alene med barn, så kan man få til alt den vil. Så lenge man jobber målrettet og hardt. I 1998 ble jeg adoptert til Norge. Jeg fikk livet som den største gave. Adopsjonen har vært en viktig del av meg, og nå ønsker jeg å bruke min stemme på å vekke handlinger rundt dette med adopsjon. Jeg brenner også for dyr. Så for meg er jobben mot å kunne bedre situasjonen, for både adopterte barn og dyr er noe jeg virkelig drømmer om. Jeg håper å kunne gjøre en forskjell og motivere andre med min deltakelse.